Kunstverket Pile o Sápmi består av 400 reinskaller som danner mønsterreferanser til det samiske flagget. Hvis du går nærmere, ser du at hvert eneste dyr har et kulehull i panna. Verket ble til da kunstnerens bror ble rammet av statens vedtak om tvangsslakt av rein i Vest-Finnmark. Titelen Pile o Sápmi spiller på den nordamerikanske historien der europeiske nybyggere på 1800-tallet utryddet mer enn 50 millioner bison. Pile og bones er uttrykket urbefolkningen ga stedet etter at kolonistene stablet opp enorme berg av bisonhoder som så ut som troféfjell. Verket er et utrop og et monument for sorg og sinne over hvordan kolonisering fortsatt pågår, også her i Norge, sier kunstneren bak arbeidet. Våre beiteland eksproprieres til industriutbygninger. Deretter justerer lovgivende makt reindriftsloven for å tilrettelegge og rettferdiggjøre tvangsslakting og straffeforfølgelse. Så fastslår dømmende makt i Høyesterett at vi ikke vet vårt eget beste, og at staten derfor har rett. Vi som enkeltmennesker og samfunn er tvunget i kne. Nes i Ringsaker, Innlandet, Mjøsa, 1879. Baldisol kirke blir revet, menigheten på Nes har vokst, og en ny kirke skal overta for den gamle. Gjenstander og bygningsdeler blir auksjonert bort. Blant gulvplankene blir det funnet en ullfille, sammenbrettet og full av leire. Siden ble den vasket, og ut av leira kom disse to. Den skjeggete mannen i kjortel, trær, fugler og bokstavene for måneden april over ham. Rytteren i full rustning med skjold og lanse til hest i måneden mai. De revne kantene tyder på at det kan ha vært større, lengre, et 12 meter langt teppe for alle årets 12 måneder, som kan ha prydet og varmet en klostervegg eller kanskje en slottssal. Det finnes ingen slike tepper ellers i Norden og svært få i Europa. Baldisolteppet er et mysterium, et berømt mysterium. Det finnes et nydelig sitat av dronning Maud som hun har skrevet i desember 1905
en måned etter at hun kom til Norge. Behold, I am a queen. Who would have thought it? And I am the very last person to be stuck on a throne. Se, jeg er en dronning. Hvem hadde trodd det? Og jeg er den minst sannsynlige personen til å sitte på en trone. Dette er dronning Mauds ord gjenfortalt av kunsthistoriker ved Nasjonalmuseet Janne Arnesen. Hun forteller at den unge dronningen fikk et helt spesielt kallenavn blant venner og familie. Som ungdom så ble hun kalt for Her Royal Shyness. Hun var genert, tilbakeholden, i hvert fall i offentligheten. Maud ble vår første dronning på nesten 600 år. Det skjedde etter unionsoppløsningen med Sverige i 1905, da hennes danske ektemann, prins Carl, ble tilbudt den norske tronen. Kroningsseremonien i Nidarosdomen i Trondheim var jo første store anledning hvor veldig mange av det norske folk fikk se dronningen. Og hun syntes det var helt forferdelig, både i eget bryllup og til kroningen, at alle kikket på henne. Det tok et halvt år, tusenvis av arbeidstimer og et samarbeid mellom motehus i Norge og England før dronning Mauds kroningskjole sto klar. Resultatet, som du ser foran deg, er en silkedrøm i gull, brodert med blanke steiner, metallpaljetter og voksperler. Kjolen er jo veldig velvalgt i så henseende, for det er jo klart at skal man sammenligne det med et jobbintervju, så er jo på alle måter kledd for rollen. Og jeg vil kanskje ikke kalle det en avledningsmanøver, men det er jo klart at drakt kan jo brukes til å ikle seg selvtillit. Dronning Mauds stilsans satte raskt standarden for moten i Norge, og hun omtales fremdeles som en motedronning i alle betydninger av ordet.
Det gjelder å gi form til det som allerede i oss, sa arkitekt Sverre Fehn, Norges mest anerkjente arkitekt både nasjonalt og internasjonalt. Per Olaf Fjell, som professor i arkitektur, og som i mange år arbeidet tett på Sverre Fehn, forteller at naturen alltid var viktig for Fehn. Du kunne se måten han hugget ved på, du kunne se måten han vendte seg mot lyset og vinden og forstod på en måte hvor disse tingene kom fra. Så det var en naturlig del av han, denne respekten for det. Å fange lyset var gjennomgående for alle prosjektene til Sverre Fehn. Derfor Fehn sine museumsbygg ikke alltid like enkle å stille ut i. I stedet for å lage lukkede utstillingsrom, valgte han bygningskonstruksjoner som slipper lyset inn. Kanskje det klareste eksempelet på den presisjonen Venezia-paviljongen. Du går inn i Venezia-bygningen, og på en måte den kler deg naken. Du blir ikke tatt av arkitekturen, men dine tanker begynner å vandre om deg selv og hva du nå og ikke Bygningene hans virker på oss, slik han også ville at kunsten som var stilt ut i bygningene skulle virke på oss. I tillegg til at han tegnet flere museumsbygg, var Sverre Fehn også utstillingsarkitekt. Fehn var jo veldig opptatt av objektet, og han var veldig seriøs på det å stille ut ting rent generelt, fordi han mente at ethvert objekt hadde et liv. Og det livet, det måtte man respektere. Måten det ble utstilt på skulle bringe frem sjelen i objektet selv. Kjente utstillinger har alltid vært viktig for å markedsføre norsk design internasjonalt. Et viktig vendepunkt var Triennalen i Milano i 1954, som et slags olympiske leker i design. Her var det særlig et norsk sildebord, en bordoppdekning, som vakte stor entusiasme blant juryen. Sildebordet designet av Grete Prytz Kittelsen og Arne Korsmo, og du kan se det i begynnelsen av dette rommet. Denna installation den ladet med betydelse och här handlar det om national representation. Sildebordet en del av Norges designhistoria. Og på samme måte som Norge brukte design på 50- og 60-tallet for å kommunisere noe ut til verden, så forteller vi til enhver tid hvem vi med de tingene vi eier og har på oss. Till exempel när du stod i butikken och valde en viss soffa till stuen, eller när du klädde på dig idag och kanske valde en viss t-shirt eller skjorta framför en annan. Du kanske inte tänkte på det, men du gjorde vissa valg. Det sier noe om dig och hvordan du önskar att vi ska uppfatta dig. Norsk design inne i en tid hvor ny teknologi preger hvordan ting blir laget. Dette skaper store muligheter. Roboten AV1, som du kan se i enden av dette rommet, utviklet av Snø Design Studio for No Isolation. Den lille figuren består av et kamera, høyttaler og mikrofon. Som gör att till exempel ett långtidssykt barn kan följa undervisningen i klassen. Denna roboten, den visar att design så mycket mer än själva överflaten. Design har dybde och kan förändra våra liv.
En gravid kvinne i kjempestore hvite underbukser. Kroppen og ansiktstrekkene er forskjøvet og tøyd, anatomien henger ikke helt sammen. Rommene kvinnen står i er skakke de også. En ustabil kropp i ustabile rom. Uttrykket undo er hentet fra dataprogrammet Adobe Photoshop. Det innebærer å gjøre om siste kommando. Photoshop ga den gang helt nye muligheter for manipulering av fotografi, og dette ble en grunnleggende forutsetning for Tandbergs bilder. Som her, hvor en rekke fotografier er satt sammen og manipulert i befriende komiske, men også pinlig selvutleverende iscenesettelser av den gravide kvinnen, kunstneren selv. Nå i dag så opplever vi en helt annen teknologisk revolusjon. Dette sier seniorkurator ved Nasjonalmuseet, Andrea Kroksnes. Vi har alle en mobilkamera i lommen, og sosiale mediers umiddelbarhet og rekkevidde har jo forandret alle våre liv. Vi tar selfies alle oss hele tiden, vi har apper som forandrer utseende. Vi synes ikke det er noe problematisk med det. Vi synes allikevel at de bildene er sanne, eller det handler om å lage et image som vi da synes også et usant bilde, et manipulert bilde kan allikevel fortelle noe sant. Vi har et mye mer avslappet forhold til det fotografiske. Så egentlig er det bare en spissing av dette spørsmålet hva er sant og hva er ikke sant, som kunstnerne i dag stiller seg. I 1930-årene satt tekstilkunstneren Hanna Ryggen hjemme på Ørlandet i Trøndelag og laget svære billedvever som svar på mellomkrigstidens grusomheter, forteller kurator ved Nasjonalmuseet Øystein Ustvedt. Gjennom 1930-årene så skjer det jo en generell forjævlisering i Europa og i verden egentlig generelt. På Ørlandet så er jo Hanna Ryggen en ivrig avisleser. Hun abonnerer på flere aviser og leser da om hva som skjer, ofte med forferdelige fotografier, næropptak av bombekrater, med små barn, barnelik, med åpne munner og oppsperrede øyne. Det er veldig voldsomme beretninger fra krigene som verden ikke har sett før. Hun har jo på mange måter et veldig raseri over verden, over urettferdighet. Og sånn som jeg opplever hennes arbeid, så brukte hun på sett og vis billedveven som et våpen. Det var hennes måte å dels forsvare seg med, og dels gå til angrep på verden med. Og hver og en av oss må jo finne sitt eget våpen. Vi slipper ikke unna. Vi er alle mennesker i verden, og må på en måte forholde oss til den. Ryggen var også opptatt av naturen og nærmiljøet rundt seg. Det er jo det som gjør det veldig fascinerende, at hun også har en veldig våkenhet for nærmiljøet, for planteliv, for økologi, og farge sitt eget garn med planter og bruk av urin for å lage blåfarve og sånne ting. Det gjør jo at det her viljen til å trekke verden inn i veven skjer på flere plan, da. Hanna Ryggen var en politisk engasjert kunstner som sto opp for humanismen. Hun var nyskapende og uredd, og hun fortsetter å inspirere nye generasjoner kunstnere. Paris, våren 1883. Et Europa på full fart inn i moderne tid. Harriet Backer maler sitt gjennombruddsbilde i spennet mellom det klassiske maleri og impresjonismens nye lære om lys og farger. Dette er et av de bildene som jeg alltid stopper lengst ved. Det er alltid noe nytt jeg oppdager. Hedvig Anker er billedkunstner. Hun jobber hovedsakelig med fotografi, der motivene ofte er interiører med vekt på lys, farger og linjer.
Hun har vært spesielt opptatt av Harriet Backer og har fotografert i flere av de samme interiørene Backer malte fra. Bildets titel Blått interiør er jo selvfølgelig fordi bildet er preget av blått. Og det er ikke bare én blåfarve, det er mange forskjellige blåfarger. Varmt blått i gardinen og på putene på stolene. Dyp blått i kjolen. Og den friske, lyse, kalde blåfargen i maleriet på veggen. Og så avsluttes det hele med en rett blå linje mellom veggen og taket. Så alt holdes sammen av blåfargene. Og så er det det grønne og det gule og det røde som springer rundt og får hele bildet til å nesten sveve. Harriet Backer befant seg i Paris i en tid med store endringer. Hun var der det skjedde, da det skjedde. Hun tok til seg alt det nye og gjorde det til sitt eget. Som her, i blått interiør. Hun sier selv at det er friluftsmaleri innendørs. Fordi hun tar til seg denne måten impresjonistene så lys og farge i landskapet. Men hun tar det inn i sitt eget rom, i sitt eget billeduttrykk, som er interiøret. I påsken 1899 tar den da 30 år gamle maleren Harald Solberg toget nordover fra hjembyen Kristiania. Solberg er et friluftsmenneske, og han skal ut på en skikkelig fjelltur, i Rondane. En iskald natt har Solberg en sterk naturopplevelse i det blå månelyset. En erfaring som han noen år senere beskriver i et brev til moren sin. Fjellet i vinter gjør en taus, grepet. Man føler noe av det samme innunder en veldig kirkehvelvning, bare 1000 ganger sterkere. På toget tilbake til Kristiania tar han frem en konvolutt og tegner den første skissen av fjellmassivet ved de 2 toppene. Da Harald Solberg så det motivet han maler i Vinternatt i Rondane for første gang, så må det ha vært noe i den opplevelsen som har fortalt han noe helt spesielt om naturen selvfølgelig, men antagelig også om noe mer, om
eksistensen, eller om hva det innebærer å være et menneske. Dette Torbjørn Ekelund, forfatter av naturbøker og redaktør for nettmagasinet Harvest. Så jeg tror nok at det sånn jeg ser bildet, at det et bittelite menneske som får et lite innblikk i noe veldig stort, og som etterpå går rundt og lurer på hva var det jeg så, og hvordan skal jeg klare å formidle det til andre. Solberg gjør mange forsøk på å fange følelsen han fikk i måneskinnet, og i 1914 blir maleriet du kan se foran deg ferdig. 15 år etter at Harald Solberg fikk åpenbaringen sin der ute, en vinternatt i Rondane. Jeg gikk bortover veien med 2 venner. Solen gikk ned. Jeg følte som et pust av vemod. Himmelen ble plutselig blodig rød. Jeg stanset, lente meg til gjerdet, matt til døden. Så utover de flammende skyene som blod og sverd over den blåsvarte fjord og by. Mine venner gikk videre. Jeg sto der, skjelvende av angst, og følte et stort, uendelig skrik gjennom naturen. Opplevelsen Munch her forteller om, utgangspunktet for bildet du står framfor nå. De blodrøde linjene i maleriet har blitt sammenlignet med lydbølger, som om Munch forsøkte å male lyden av et skrik i naturen. Den forvridde og fortvilede figuren som møter oss i skrik, universell og kjønnsløs, og på den måten kan alle, uansett alder, kjønn og bakgrunn, kjenne seg igjen. Bildet treffer noe allment, men samtidig ensomt. Skrik et av verdens mest kjente kunstverk, og blitt et universelt symbol på angst og redsel. Du kan finne motivet på alt fra kjøleskapsmagneter til skrekkfilmer, og det har som ett av svært få kunstverk til og med fått sin egen emoji. Over 100 år etter at Munch hadde sin voldsomme opplevelse, bruker millioner av mennesker ikonet han skapte til å uttrykke angst når de kommuniserer. Det finnes flere ulike versjoner av skrik. Bildet her på Nasjonalmuseet malt i 1893, og blir regnet som det aller første. Skrik laget med temperamaling og fettstift på papp, som nå så skjør at lyset i dette rommet må være dunkelt for at bildet ikke skal gå i oppløsning.